Har det vært en bra tur? Ja. Har det vært en god tur? Det hørte, slitsomt. Det hørte som et menn. Ja, det var, vi var litt kald og trøtt en stund, men vi kom til mål. Ja. Heldigvis. Og hva skal du bruke tiden til? Skifte klær, få litt mat. Ja, sove litt. Halv time på puten. Ja. Så gjør klar nye seil. Ja. Det blir treer på vei nedover, tenker jeg. Ja, du mener det, ja. Vi får se hva det blir til. Lykke til videre. Takk for det.